That's bad. Only last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. Snart 35 år, familiemann og glad i å spille fotball. Jeg håper jeg kan bidra med litt gode passninger, bra teknikk, god til å holde i ball. Det er mye av samme grunnen til at jeg kommer og trent da. Kurante folk og bra fotballspillere. Men jeg tenkte jeg skulle trappe ned enda mer i hula. Men nå har jeg bestemt meg for at det ble tid til å satse litt mer. Jeg håper det skal bli en sesong med mye spilletid, forhåpentligvis. Og at jeg skal kapre ankerrollen, som jeg har vært litt snakk om. Trond Erik vil ha den, men håper jeg skal komme foran den. Det har bestandig vært et lag som har vært vanskelig å spille mot, så håper jeg det skal bli vanskelig å spille mot i hele tiden.